Marcus fortsatt om hva han gjorde, hva han betydde for oss. Vi minnes gledescener fra de løper som han vant. Uansett hva hollenderne mener, han var skøytenes gigant. Hvis det kunne reise tilbake i tida og se på livet for lenge siden, Jesus på vannet skåret nian. Jeg ville heller sett Kost og OL-tida. Jeg ville heller sett Kost.